Var den sur, søt eller sur? Søt. Ok, bra. Mm. Jeg var redd for at det skulle være for mye appelsin oppi, da hadde den blitt sur. Mm. Og da hadde den blitt sur. Hallo. Du var redd for at den skulle være sur, men den var helt nydelig. Det er første gang du har smakt der med deg. Det er det. Den ble anbefalt av min venn her. Ja, men det er helt enig i din venn. Den er en av mine favoritter. Mm. Da må han ta den igjen på dette. Du må ikke ta for mye jern heller. Hva sier du? Skal du ta den opp? Det kan være skadelig. Det er veldig farlig. Det er sant, men jeg vet det. Du kan bli forgiftet. Av jern, ja. Ja. Hvem er du? Nei, ikke bry deg om meg. Det er kanskje litt annerledes med de unge, da. Jeg skjønner ikke helt dette her med at du har det på nett, og du husker ting på samme måte hvis du ikke har papiret foran deg. Nei, det er riktig. Og du har anledning til å notere på det. Du er så sliten i øya. Ja. Og så er det litt sånn at det tar mye lengre tid å lese. Jeg blir så sliten i øynene av iPad. Nå blir vi kommet på radioen, da. Nå skal jeg bare vente på Terje og gå sammen med trikken. Terje Frest, og så... Ja, det var bare fint, men da er du hjemme. Da kommer jeg om en sikkert 20 minutter eller noe slik. Ja. Fint, ja. Ok. Må hilse. Må hilse. Hilser du? Nei. Nei! Kan du ringe opp, ja? Nei. Ja, ja. Vi får ta det en annen gang, da. Så vet du, du kan bare drikke. Mm. Ah, deilig da. Eneste bilen jeg kan ha er at helingsprosessen går litt senere. At hva for noe? Helingsprosessen. Ah, ja, riktig. Den går litt senere. Ja, alkohol har jo den effekten at det hindrer tilhelingsprosessen. Bryt og dra. Vil du si noe? Excuse me. You want to say something? No, thanks. Yeah? Okay.